Dona Baclao nærmer seg. Nå er alle samlet. Jeg sitter sammen med Stig Nilsson og Frode Alnes, to av de som virkelig står bak Dona Baclao. Stig Nilsson, du står jo for teksten og det som forteller litt om det arbeidet det har vært å få jobbe frem det her. Ja, det er jo 90 sider på rim da, så du har noe arbeid, for å si det sånn. Det er, libretto er den vanskeligste tekstformen som finnes da, fordi at du skal fortelle historien mens folk hopper og danser og turne og uttrykke ting. Så det er en vanskelig jobb, men det var jo ikke vanskelig innenfor den tematikken som vi har valgt, fordi at klemfekskjæringen er jo, det ligger jo i genene på en måte, så du har jo stoffet inn. Så jeg synes ikke det var noen vanskelig jobb, det gikk ganske fort og greit, men jeg holdt kanskje på et års tid med teksten, tenker jeg. Frode, musikken, og så vidt jeg skjønner, så er det nytt for deg å skrive musikk etter at tekst dukker opp på den måten her? Motsatt til Stig som brukte et år, så brukte jeg det et par dager på. Nei, men jeg har aldri jobbet med, altså han måtte jo overta meg, det var en Stig som kom med forespørsel til meg da, og ville ha med meg, og jeg har jo aldri gjort noe sånt før. For stort sett så har jeg levert musikk, og folk har skrevet tekster til min musikk. Og når du først skal gjøre det og skrive musikk til tekst, så er det liksom et manus, ja, som du sier, på 90 sider og 40 låter. Så det var jo, det var jeg veldig spent på. Men han er jo en av, jeg er kanskje den som skriver best i den sjangeren her, og det er veldig lett å lage musikk til. Og det, teksten ga seg selv, og det var lett, så det gikk veldig lett, synes jeg, og litt for lett. Men nå har vi... Og så har jeg fått jobbe med en arrangør som skal orkestrere det her, og en Lars-Erik Gudim som forstått tankene, forstått miljøet, forstått de forskjellige fasettene av teksten og musikken. Og vi har vært på orkesterprøve i dag, og jeg tror det her blir fantastisk flott. Og det er en stor ære å få lov til å gjøre noe sånt, det er ikke alle som får lov til det. Jeg håper vi har fanget noe av både, hva skal jeg si, alvoret og det vakre, men også humoren og borgerskapet for det var en fantastisk tekst han Stig har levert. Altså. Men sannheten er at han ville jo ikke, vet du. Han ville ikke være med, fordi at han syntes det var så skummelt å skrive så mye musikk opp på en tekst. Da. Vi har jo jobbet sammen før, men da har det vært hver gang du har levert musikken først, ja. Ja, jeg tror det. Ja. Så det var uvant før, da, men... Men det er noe med at vi er omtrent like gammel, og jeg kjenner jo godt musikken til Frode fra før. Ikke bare gjennom Stranger, men gjennom ting som vi har gjort sammen og andre ting også. Så uttryksformen også er ganske lik. Så vi hadde vel kanskje artigere, jeg i hvert fall hadde artigere med å ta en med tilsvarende store verk da, som jeg har vært med å skrive. Så, nei, jeg er jo like med det. Vi har vel egentlig ikke vært uenige på et eneste punkt. Tror jeg det har vært sånn, vi har fliret, vi har jobbet, vi har hatt det veldig kjekt.
Nei, men nå vi jo midt inne i prosessen, og på en måte nå, det jo først i dag vi begynner å høre hvordan det lät, og med orkester og med solister og kor, og i hvert fall de tankene, du skal jo fargelegge det og tolke tekstet hans, og de tankene jeg hadde, og reaksjonene du får, og du merker jo veldig fort om ting funker eller ikke, det har vært helt fantastisk. Så jeg tror det her nå, det har blitt ganske unikt. Jeg tror det er noe helt spesielt som ikke er laget før, så det jeg håper i hvert fall det selv, det føles sånn i hvert fall. Men altså, du vet, det så vanskelig å forklare, vet du, for du trenger en halv time, men folk forstår ikke de som kommer på en forestilling av et sånt format da. Det er jo det største operan jeg har gjort. Det sier ikke lite. Frode er på en måte bare stamcellene, altså det nederste aminosyra som skal til for at... Det svakeste ledd. Ja. Farvel. Ja, men sant, det er de to eggene som skal til for at folk skal ha noe å arbeide med. Og så begynner instruktører og arrangører og scenografer og koreografer og kostymemennesker og en masse mennesker, 150 mennesker, og pakke inn det her. Og så er det sånn at når du da til slutt etter ja, et og et halvt års arbeid og intens prøvetid nå da, får presentert materialet på et sånt nivå som her, så er det for meg i hvert fall ganske klump i halsen, for jeg tror hverken Frode eller jeg blir høy på pæra, selv om vi har gjort mye annet på andre scener og gjort mye rart, så er det vakkert når det er sånt nivå på, og solistene her, og musikerne her, og koret og alt sammen, det er så høyt nivå på det, at jeg bruker å prøve å holde igjen, men jeg tror ikke Kristiansund har sett makan før, altså, til det som dette her blir. Og det er jo ikke bare våre skyld, det er 148 andre skyld. Så det er fantastisk å få være med. Det er vi som får skylda, Stig. Ja, vi får skylda. Men da sier jeg sånn som du bruker å si, at vi har bare gjort så godt vi kan, vi. Ja. Omgivelsene på Vikanes legger ikke akkurat demper på alt det alle andre legger i her. Det er jo en satsing her som er helt enorm, og det er så mange som står bak det, og en stor, flott tanke. Og det virker som før folk har fått hørt hva dette er for noe, egentlig har gått mann av huset allerede, så det er jo snart utsolgt, ikke sant? Ja, og så må vi si noe om særre raringene ute på Vikanes. Ja. Fordi at det er jo ofte sånn at det er konflikt mellom kulturliv og næringsliv, ikke sant? Og det er jo bare tull, for det er så mye kultur i landet som ikke har kommet til å ha eksistert uten kulturlivet. Og ute på Vikanes er de jo helt spesielle. De har jo grevd opp halve bolger ja. og laget distriktets største amfi. Det er så fint jo bare, og de har brukt så mye ressurser og penger på det, at her har Kristiansund fått seg en stor scene, slik at han kan bare gå hjem og legge seg, inklusive politikere som ikke bevilger penger til kulturhus en gang i denne byen her, så er næringslivet som ordner med det også. Så jeg synes jeg tar meg veldig hatten av det før jeg har folkene ut på det her. Altså, ellers hadde ikke dette blitt spektakulært, for festiviteten, den tror jeg har vært for trang for noen forestillinger her. Ja, hun er for svær, altså, rett og slett.